Ta deg god tid til å tenke litt på hvordan du bruker stuen. Begynn med å sette godt arbeidslys på de stedene hvor du leser eller arbeider. Arbeidslyset skal være effektivt, men ikke for skarpt. Fortsett med stemningsbelysningen, for eksempel bakgrunnsbelysning bak TV-en, lamper i vinduene og skapene. Sett lys på det du vil fremheve. Mellom 5 og 10 lyspunkter bruker å være passe for å skape stemningsbelysning i en stue. Men ikke overdriv. For mye lys kan føre til at stuen føles steril og kald. En kraftig allmennbelysning fra taklamper er praktisk for å lyse opp hele rommet når man for eksempel skal vaske eller lete til puslespillbiten som har blitt borte. Prøv deg frem og se hva som føles riktig. Og ikke minst, bruk en dimmer, så er det enkelt å justere lyset etter behov. Husk at det meste som har med elektrisitet å gjøre, må installeres av en kvalifisert elinstallatør. Men visse enkle oppgaver kan du gjøre selv. Blant annet det som vises i denne filmen. Besøk ditt nærmeste julevarehus og be personalet om å finne produktene som passer best for deg.